Så jeg på skilaget da, av alle ting. Espen Jansen, du med i Team Abax og landslagsturner. Ja. Hva gjør du her i Stavern nå? Nå jeg for å ha en liten motivasjonstrening med de som jobber i Abax. Så det lover godt. Ser ut som de har bra konkurranseinstinkt og vil jobbe hardt, så det bra. Hvorfor du med på Team United Bakery? Det jo litt spesielt siden jeg turner, men jeg har trent turen sammen med Thomas Alsgaard. Han har brukt det som en del av styrketreningene sin, og heldigvis så synes han det var så bra at han tok meg inn i teamet, så jeg kunne få trent litt mer på det jeg driver med, som turen. Og vi har daglige styrketreningsøkter sammen med Team United Bakery, da, så vi jobber veldig bra i sammen. Så nå det Abax som skal opp på Team United Bakery-nivå? Så nå satser vi på at vi får full treningsiver på den gjengen her også, så jo bedre form, jo mer jobber de, så det lover jo godt. Lykke til videre. Tusen takk skal du ha.